magisk hviskende kattunge. La oss leke! Alle kan høre henne mjaue og male, men når du trykker på krystallhjertet hennes, kan bare du høre hennes hemmelige stemme. Jeg er sulten! Hun er sulten! Jeg hørte ingenting. Hun kan spå om fremtiden. Blir jeg berømt? Helt sikkert ja! Magic Whispers Kitty from My Fuzzy Friends.